Hei, vi skal nå se litt på bevegelser og overganger i Photostory. Jeg har åpnet programmet, starter en ny historie og går videre til neste steg. Først må jeg importere bilder. Jeg legger inn disse fire bildene. Jeg velger å flytte mosen til slutt her. Jeg velger også å legge inn det samme bildet flere ganger. Jeg skal komme tilbake til hvorfor jeg gjør det etterpå. Nå har jeg tre fuglebilder og tre bilder av mose. Vi ser at alle bildene har svarte kantlinjer, så det velger jeg først å fjerne det. Den er jeg fornøyd med. Programmet foreslår ut ifra hvordan det ser ut først, og hvordan bildet skal kuttes for å slette de svarte kantene. Er jeg ikke fornøyd med utsnittet, så flytter jeg ramma. Her ser vi at vi gjerne kanskje må sørge for at vi får alle fargene tydelig med. Klikker på ja. Da gjør jeg dette likt på de to siste også. Sånn. Da har jeg tatt bort de svarte kantlinjene på alle bildene. Går så tilbake til første bildet, så klikker jeg på neste en gang, ytterligere en gang til, og kommer til det steget i veiviseren der vi kan tilpasse bevegelser. Her er det to toppfanner, bevegelse og varighet, med en rekke ulike muligheter. Blant annet startposisjon på bildet og sluttposisjon. Det er også under overganger, så kan man velge ulike måter man ønsker at bildene skal bla på. Vi ser her forrige bilde, overgangen og gjeldende bilde. Her kan vi velge masse forskjellige ulike måter som vi ønsker å se bildene på. Jeg går tilbake til bevegelse og varighetsfanen. Så velger jeg nå angi start og sluttposisjon for bevegelsen. Jeg synes det er greit at hele bildet synes først. Men så ønsker jeg at fuglen blir zooma litt innpå i sluttposisjonen. Enda litt til. Sånn, der var jeg fornøyd. Jeg kan også velge å bestemme hvor mange sekunder bildet skal synes. For eksempel setter jeg 4 sekunder. Trykker jeg på forhåndsvisning. Så ser vi hvordan det bladde over overgangen, og hvordan da sluttposisjonen på det første bildet var. Jeg velger å lagre dette. Vi vil så gå til neste bilde av rødstrupen her. Da kan man også klikke her igjen og velge nye posisjoner. Man har også muligheten til å angi startposisjon på samme som sluttposisjon på forrige bilde. Og angi sluttposisjon til å være det samme som startposisjon, altså at bildet er det samme. Her er jeg fornøyd med forslaget programmet gir. Jeg kan også la den være i 5 sekunder. Det er greit. Jeg ser på forhåndsvisningen igjen. Og er fornøyd med det. Jeg går videre til neste bilde. Lager endringen her, ja. Her synes jeg kanskje at jeg vil endre litt. Kanskje jeg nettopp vil begynne på fuglen. Lage at den er startposisjonen nettopp er på fuglen. Mens sluttposisjonen er kanskje større deler av bildet da. Sånn. Da ser man at man foreslår 13 sekunder. Det velger jeg å gå inn på og legge inn 5 sekunder for eksempel. Lagre. Jeg går så til neste bilde, som er da mosen i de ulike fargene. Jeg kan da velge å sette startposisjonen som er da på hele bildet.
så kan det hende at jeg vil ha sluttposisjon på for eksempel da den hvite delen av bildet. Jeg lager først liten, så velger jeg den sånn. Jeg kan også sette for eksempel da 5 sekunder her, synes du holder. Lagre. Jeg kan gå til neste. Så kanskje jeg da velger å angi startposisjonen samme som sluttposisjonen på forrige bilde. Så velger jeg at den skal zoome inn på den røde delen av bildet. Jeg velger å sette 5 sekunder på den. Lagre. Klikker på neste. Velger igjen for eksempel da. Angi startposisjonen og sluttposisjonen. Og kanskje nettopp vil at den skal gå ut igjen på hele. Og angir da også en tidsperspektiv på dette på 5 sekunder. Jeg klikker på lagre. Og så kan jeg velge forhåndsvisning. Og begynte den bakerst, så jeg tar og velger å spille den helt fra begynnelsen av nå. Det viktigste her det finnes mange muligheter, det viktigste å gå inn og leke seg og sette og prøve ut de ulike mulighetene som finnes i programmet.